Ingenting? Ingenting, ja. Har du gått først til den? Ryggsekken? Ja. Selvfølgelig. Lang vei ned. Nei, det er alltid fatt den her, vet du. Ja. Sånn, takk skal du ha. Green light is a free light. Ok, åpne beina. Ja. 3, 2, 1. Woo! Deilig! Her mor! Det var kjempebra. Det var bra. Ja, supert. Jeg skrek hele veien. Det var bra. Så, takk skal du ha. Jeg kliver av der, så hjelper jeg deg med vesten sånn. Ja. Var det gøy? Det var kjempegøy. Pappa, Daniel, vi må følge